Jeg har med meg litt kjøkkensmi til deg i dag. Oi, kult! Så jeg tenkte vi skulle teste. Og da er jo spørsmålet om det går an å lage flott maleri bare med ting vi har på kjøkkenet. Og da skal vi bare ha altså, melk, konditorfarge. Og til slutt så har jeg med en litt hemmelig ingrediens, og det er salo. Så nå fyller vi bare den oppi med melk. Da kan du velge akkurat hvor du vil. Ja, stilig. Og da er det store spørsmålet. Om du har lyst til å tilsette den hemmelige ingrediensen, salo. Oi! Når vi heller oppi salo, så får vi jo løst opp fettet som fargene er bundet til i melken. Så da får vi et rent og nytt lerret.